Ja, kjøbær, ja. Ja, stemmer. Nei, men da ringer jeg den I morgen formiddag. Jeg heter Per August Torp, og jeg dyrlege I Rakkestad. Jeg driver med en blanding av stordyrpraksis og smådyrpraksis. Jeg ser både på produksjonsdyr og på hunder og katter. Jeg har holdt på her I Rakkestad siden 1992. Jeg var ferdig på veterinærhøgskolen I 1985. Og jobbet da på en stor klinikk I Skien. I noen år før jeg havna I Rakkestad, hvor jeg kommer ifra. Ganske saftig jobb. Den har et ganske stort egg nå. Men den ikke drektig. Grunnen til at jeg valgte det yrket var vel litt tilfeldig. Vi hadde jo holdt på med melkeku og husdyrproduksjon på gården her, så jeg hadde blitt introdusert gjennom gårdsarbeidet. Og når jeg kom inn på veterinærhøgskolen da, rett etter videregående, så syntes jeg det var greit. Veterinærhøgskolen I Norge, det en veterinærhøgskole, den ligger I Oslo. Og på min tid så tok de opp en 30-40 elever I året. Nå vel det antallet nesten dobla. Vi var halvparten jenter og gutter. Hvis vi ser på de gamle kullbildene sånn fra 50- og 60-tallet, så var det kun menn som gikk på det studiet. Det var ingen interesse blant kvinner til å gå på veterinærskolen. Det hadde nok litt med det å gjøre at da var det fokusert veldig. Da var det jo produksjonsdyr som gjaldt. Det var ingen praksis på hunder og katter. Hei, pussen! Hei, lille puss! Hei! Han freser litt, så han ikke helt fornøyd. Nå interessen for hund, katt og hest veldig stor. Spesielt blant jenter. Og de har vel kanskje gjennomgående bedre karakterer når de går ut fra videregående. Så det vel litt av grunnen til at at på studiet nå så det en 8-9 jenter og et par gutter. 80-90% jenter. Så nå det blitt litt kvotering, så guttene får et kjønnspoeng ekstra for å jamne ut litt av den forskjellen. Når det gjelder yrkesmuligheter, så det jo blitt sånn at det mindre og mindre produksjonsdyr, og mer praksis på hobbydyr og sportsdyr. Hesteholdet har jo økt veldig på ride med mange ridehester og hobbyhester. Ja, den kan vi ikke klage på. Det så vidt du orker å løfte benet. Da skal vi inn I buken en liten tur. Så fjerner jeg eggstokkene da. Ikke får løpt I kattunger. Veterinærstudiet jo 6 år. Og det mange nå som går I utlandet. Ungarn en stor kontingent med norske studenter, og Tyskland og Danmark det en del. Og noen få I England. Så det vel I året blir det vel utdannet kanskje 150 studenter til sammen, veterinærer. Når det gjelder yrkesfordelingen der, så det halvparten går inn I andre yrker, næringsmiddelhygiene, mattilsyn, den slags oppgaver, og resten jo da I praksis. En stor andel havner på klinikker, smådyrklinikker, hesteklinikker. Og så det noen igjen da som driver og kjører vanlig landpraksis som jeg gjør.